Ja, nå står vi på Gassum sitt gassanlegg her på Furuset, og vi skal vise fylling av flytende gass, altså liquid. Og det som er viktig da, det er at vi har verneutstyr, godkjente handsker og visir. Det vi aller først begynner med, det er å sjekke fyllepistol, rett og slett alt er på plass her. Trinn 2 er at vi går og sjekker at du har riktig gasstemperatur. Og da skal den stå imot Scania i Iveco for å få den gasstemperaturen som vi ønsker. Det er veldig viktig. Så er det fyllestasjonen. Vi putter inn kortet. Taster kode. Trykker OK. Og velger pumpe 1. Da kan vi starte fylleprosedyrene. Da starter vi med jordingsklemme. Setter den på jordingspunktet på tanken. Så tar vi blåsepistol. Tar av lokka våre. Blåser rent. Dette er veldig viktig at det er ordentlig rent. Før fylling så begynner vi med returslange. Blåser rent. Neste er vi tar fyllepistolen. Samme vei, blåser rent. Setter på. Får godt inn først. Og sånn. Når begge slanger er koblet til, så skal vi åpne ventileringskranen. Og det er en grå kran vi har her nede. Det er også tilsvarende kran på andre siden, på de biler som har to tanker. Men nå åpner jeg kranen her. Det er jo selvsagt litt trangt da. Det som da dette anlegget her nå gjør nå, nå ventilerer det ut gassen. Og det er viktig å få med. Her på Furuset så er det litt andre rutiner enn det som er på de andre fyllingsanleggene som er i Norge og som kommer i Norge etter hvert. Så det er veldig viktig at vi følger de rutinene som er oppslag på anlegget. Når vi har trykt start her, så starter den prosessen med ventilering av tanken. Og da står det vent her, og han kjøler ned gassen til den temperaturen vi har. Det står cooling her. Og nå er det å følge med her. Når han har gjort den prosessen, så tar vi trykk start. Og da må vi trykke på startknappen. Og så må vi holde startknappen inntil vi er ferdig. Slipper du gassen, så av knappen, så avbryter du fyllinga. Så det er viktig, veldig viktig at startknappen holdes nede under hele fylleprosessen. Nå står det trykk start. Da trykker jeg start. Og holder inne. Da kommer det fylling. Nå har vi stått her og holdt knappen inne. Så står det avslutter her, slipp startknapp. Og da starter han en nedtelling av prosessen. Nå står det 1 minutt og 8 sekunder. Da han får gjort den nedtellingen, så står det koble fra munnstykker. Nå ferdig med nedtelling, så står det avslutt. Og da vil det komme der at vi kan koble fra slanger. Nå gjør vi prosessen motsatt. Vi tar her. Og nå er det veldig viktig med visir, for hvis vi får noen sprut av den kalde gassen her, som er på 170 grader i ansiktet eller i øya, så har vi store problemer umiddelbart. Setter munnstykket tilbake i posisjon her, så stenger ventileringskranen. Tar av slangen, tilbake i parkeringsposisjon, og avslutter med å ta av jordeklemmen. Så må vi huske å sette på støvhettene. Disse her må være på, for hvis de får smuss på noen av disse her fyllenipplene her, så vil vi kunne få problemer med fyllinga. Så skru, pull inn og vri. Der er den låst.
Da det gjelder ventilering av tanken, så står det her at du ikke skal ventilere under fylling. Det gjelder ikke på fyllestasjonen på Furuset. Der må du avslutte ventileringen, for automaten, eller pumpa, gjør det automatisk. Men på alle andre fyllestasjoner, så må du følge det som står i instruksjonsboka, og da skal ventileringskranen være stengt når fylling pågår. Nå har vi da sett hvordan vi gjør en fylling av flytende gass. Og da er det viktig å huske på at vi må følge de fyllingsinstruksene som står på hver stasjon, og at fyllestasjonen på Furuset, som vi er på nå, den har litt annen rutine i forhold til ventilering eller de andre stasjonene som vi har rundt i landet. Og så, verneutstyr er veldig viktig da vi driver med det her. Ikke fyll gass uten visir og hansker. For den gassen som vi håndterer her, den er på 170 grader.